Og derfor at tåsa ut fra 12. kapitlet i Johannes evangelium. Vi kommet til 12. kapittel, og at tåsa om 23 til første versene av kapitlen. Så han var dalter og bytter opp i 2. 23 til første versene i det, og jeg kan lukka nevne årene byrje på sjåan kapitlen at Johannes evangeliet 21 kapitler, og vi som sagt kom til 12. kapittel, og tar første og 11 kapitlene, tar om de 3 årene som Jesus jekker nere, og tante, at han var blitt 30 år gammel, inntil han var 33 til han døye. Og rundt det den første helten av Johannes evangeliet, altså 11 kapitlene, tar om de 3 årene, og den 17. helten av Johannes evangelium om de sørste vikene, årene han døye. Derfor det sørste. Og jeg kan lukka lesa 8 vers. Først, og i 11 kapitlen, ta sørste verset, så løy som kapitlen enda for å få en sammenheng i hese kapitlene her, og her står så løys at han enda vi at kapittel 11, men høvesprestene og farisererne hadde givet på om at han og fikk at vita hver han var, altså Jesus, han skulle sia fra, så tar han til å teka han. Så det var det sørste verset i 11. kapitlet. Og vi sørger til at tjøkken alt evangeliet det størst hertor i møter Jesus, samstundet som vi sørger hentan her ståra karløygan som Jesus syner mennesken. Karløyge og hertor fylgjast atlan veien, og til å bli bare møyre og møyre essunt, så hver som Jesus narskast endanon og narskast krossenon. Og det samme det øysene vi trygg og vantrygg som vi leser om i evangelien, de som tror av Jesus, og de som ikke vil hava nakka vi å gjøre, de fyllt oss atlan veien og holdt ut til krossen. De var nøkker som helt oss til Jesus og tro av han, og en øyla større håper som var vantryggvande, og som ikke vil tryggva hese mannen, som de tog, finner som godt fra, som de lust av etter, og folk ble grødd, og så framvegis, og allikevel tror jeg vet at de vreka av Jesus. Og hesebei fylgjast, kan man si, atlan veien. Tryggven som løyer mennesker til evigt liv, og vantryggven som løyer til evig forterping. Da vi så kommer til kapittel 12, så det kanskje vi kunne si omfram til Jesus, det 2 høvespersoner, og gosser utom første versen her, og det Maria, syster Marsto og Lazarus, som vi har hørt om i 11. kapitlet, og så en av læresvennen, Judas Iskariot, og derfor har vi det hørt om. Jeg skal lese det første verset i 12. kapitlet, her det sendes holdes. 6 dager 4 påsker kom Jesus ta til Betania, her Lazarus boe, han som Jesus hei røst opp fra hinnom deg. Og her ekvelig stort framan undan at Jesus skal fære ut av krossen og dødja. Her bare nekka få av det. Her sørste påsken her som vi tås om her, 6 dager 4 påsker, da Jesus skulle fære ut av krossen. Og det som vi så sutja, og i hesson resten av hesson evangelien fra 12. kapitlet ut etter, det at han
Møyra og møyra, og det byrjar her i 12. kapitlet, for at heva, eller rundt og byrjar i 11. kapitlet, og han var sammen vi Marie og Marst og Lazarus, og møyra, at vera saman vi synon, taimon som verlig at tro og hans lærersveinon, og øren menneskjon som hylte seg til Jesus. Vi det høyre om imenska kvinner som fylte seg noen halt under krossen og så framveis. Han for å bruka tøy saman vi taimon, mittel anna hessen her syskjonen og i Betania. Og han kommer så hendan dagen, 6 dager for påskjør, vi vet ikke helt, det stender ikke helt hva for tøy i gingen fra 11. kapittel til 12. kapittel, men det er ikke rettelig enn kanskje en måned eller noen viker. Og nå kommer Jesus atter til Betania, her som Lazarus og i sin første versen så gjør vi at hessen her bøyren som, eller ja, bygden som annars ikke var kjent for noe særlig, hun kjent og er nevnt av øynene avvisen, og det at her bor Lazarus, han som Jesus røste opp fra henne og deg. Her bor sikkert noen andre som var mer tøyende enn han, muligvis. Men så løs det som hei gjørst det størst åren av mennesker, og øyne som vil åpenbære for åkken og i skriftene. Her bor Lazarus, og i Betania, hensin her mevre som Jesus røste opp fra henne og deg. Og Jesus kommer her, han kjenner seg vel, komnan, og kjenner seg vel i middelen hese syskjenene, og han kjenner etter underfotla samfellet vi mennesker som elsker han, og som han elsker. Og så det også til at det her 6 dager åren påskjer taie han skulle fære ut at luja ut i Golgata krosset og dodge her og heva det øyelig ringt og han eit samfellet saman vi taimon. Så kan vi lese vers 2 og 3 i 12. kapitlet. Her det stendur, her var gjørt kvöldmåltøy fyrir honom, og Marsta kokkaist. Men Lazarus var ein torra som søvde til bors, saman vi honom. Ta tog Maria punt av avblandare nardosalvo, ekvelia dyrare. Salva i føtter Jesusar, og torska i føtter hansara vi hareskynon, huset fylltest av gaua enka salvonar. Og her leser vi så om hese tru syskjene, og hva det gjør da. Vi kunne tenke til sender her, Marsta kokkaist, Lazarus setter bors sammen med Jesus, og Maria salva i føtter Jesus. Det det som vi får vite om de tru syskjene, og her var det øysen i andre mennesker, til skilst av sammenhengen, og mitt annet til at ta vi lesa henne i evangeliene, og ta sender i Matteus og i Lukas, om hese hentingene, her så gjør vi til at dette var ikke høyma tja Marie og Marsta og Lazarus, eller noen av tøymon. Dette her var tja noen halvt øre manne, vi leser om det i Matteus, evangelium kapittel 26, og i Lukas evangelium kapittel 14 om hese hentingene, og her stendte det hverjon til var tja, øyne som det kallet av for spedalske søymen. Det var innkja spedalska søymene, som øyne boe i Betania. Og hva han hei finnes navnet spedalske søymen, det stendte han ikke om, men selv om det var det tog at mauren hei vært spedalskur. Og til så gosses helt sikkert at han hei vært spedalskur, og at han ikke var det mer, til annars han ikke kunne gjøre det som han gjør det, at han kunne haft en stor varslo for folken, og være sin egne hus, han hei vært utskått, utstøkter av samfunnet, hvis han var spedalskur. Men til skilst av hesen, at hesen mavren, Søymen, han hei vært ute for i øyne goddomligere grøying. Tog at varst du bliven spedalskur,
så varst du deiadømdur i røynd og veru. Det var ikke nekkar høylevaver som kunne gruva spedalsk og sjuko. Og hese mæveren, Simon, spedalske Simon, han kunne hentan dagen bjøva Jesus inn i sitt heim, og han bei Lazarus, som var risen opp fra deion, inn i sitt heim, og Maria og Marsta, sjálfur han sikkert haft et huske, og det skilst øysene av hesen som vi fra suttje, at lærersveinene var her, og øysene, som jeg nevnte Janne, hver Judas Iskariot var en av tøymon, som vi fra høyre om. Hette her var en ekkelig, man sier, avhåverd forsamling. Her var en fyrverande spedalskur, som var en utfyllende goddomlige grøying. Her var en, om så man sier, en fyrverande deier, som var risen oppad fra deion, Lazarus. Og her var Jesus, og her var også her kvinnerna, og så framvegis. Det må her var veldig avhåverst å kunne være her og hørst hva de samtaler om henda deg, men det var ikke åpenbæra for dere. Men her var en varsla, og det helt greit at hentan her varslan, hvis vi kunne kalla det, at det ødlom for en sjøv til bors sammen med Jesus, at dette var Jesus til æro. Og her leser vi så til, om jeg ser systrene, at Marsta, at hun kokkaist, og vi kjenner best Marsta, kunne vi si, ut fra tøy løykloten at hun kokkast. Hun var hentan her, kvinnan. Vi leser om en henting som oppat kjentaren hentan, eller lykka kjent som hentan. Og hun stender i Lukas evangeliet kapitel 20, jeg skal ikke være til henne, men hun vel kjent om Maria og Marsta, da Jesus kom og viser der, og Marsta kokkaist, og Maria setter vi før til Jesus her, og Marsta fører til Jesus, sier vi, kan du ikke be Maria kom og hjelpe meg, og Jesus fører henne 80 for negene, og tansøvan, og Maria har valgt en gaua loten, men samstundes sutja vi til, at Marsta, hon heier ein tænare sinne. Hon heier en løyklot som Jesus ikke sette nyer av. Og det gjør han heller ikke i hese sjøvene i Lukas evangeliet kapitel 20. Tøy at begge Jesus, ta viser han så grøtt vi så inn i talen til han jekker nere, og eisen i hese kapitlen som vi fra søtja neste her, om at tjena seg at han ærer mennesker som tjena, og Bibelen ærer tjenestå. Og Marsta, hon var en tjänare. Hon var, nu brukar det heta året i det som är en igångsättare. Hon var en sån som kanske fann på, då du väl att kokas, då du väl att finna på att koka och att bäka och så framvägs. Hon brukte såna evner, och hon brukte det för Jesus, och hon brukte det för människor. Och hända det i en högast till hon inte var sin egna hemme. Det kanskje kunne være gidingar om at hun var gift ved sin her spedalska søymene eller okkur sjår, men det vet jeg ikke om, så det skulle vi altså ikke være gid om. Hun var allerhelst, boi allerhelst ikke i sin husen, og det heter var huset til spedalska søymene, men hun var tann som var bien om å komme og kokka, så det gjør det hun. Og en underfodel tjenare, Marsta, hun er en 4 mynt, for åkken ødel, av en tjenare, såleis som god øysene vil heva okkon öll at vera. Öll mennesker som tek med Jesus som tar personliga frelsare og gjeras av godsbaden, de bliva samstundes og i frelsene, og i tog av vi blivin godsbaden, vi våren tænarar tja Jesus, og så spurningrun om hvordan vi bruka okkara tjänast og hva vi gjør for Herre okkara Jesus Kristus. Men så leser vi i 3 vers som langt å ha lise, at det stender ta tog Maria ponte og blanda nardosalvo, ekvilja dyrare, salva i føtter Jesus her, og torska i føtter hans her vi har i søgnen, huset fylltist av gaua enka salvonar. Ja, hva det Maria gjør henda det egen? Og dette minner øysene om til søvnene som vi har langt har nevnt, stender Lukas 20, her hun setter vi føtter Jesus. Men henda dagen kom hun vi øyner, da stender vi omkring ørene av evangeliet, og jeg halte hendan her
hentan hendingen nevnt i halv bestemt hun nevnt i ötlun hinun trimon evangelion, her stender at hun kom vi einar alabastor krukko. Hvordan stor hun var, vet ikke hvordan nekta var ui her, men det var rettelig nekv, det var ometelig dorst, og det var det som Judas Iskariot øysene fortalte og lydsyn til langere, lydsyn søttene. Men hun kommer, vi er her salvene, og som sagt, hun var oblanda nardosalva. Og tann salvan, den her nardos, det var ikke nekka som fanns i Israel. Det var nekka som man måtte fære til Kina, eller til India, for å finne. Og jeg skal ikke komme så nekka under på det, det er jo ikke nekka skilfyrt, men jeg lyser meg til det her, og at det var her det måtte komme fra, og kanskje kom av hestbætje, atlas langt og løyene, til å være kommet her, og hun har kjøpt det her, og det var så dårst at det rønte det kostet en høyla årsløn. Det var så utrolig for dere, men dette her var det som hun kom vi hendet det inn, og hun breide seg alle bastekrokkene stendet da, og i en evangelien, og så får hun at salva føtter Jesus her, vi er sånn her. Jeg vet ikke hvordan føtterne av Jesus så ut hendet det inn, men vi vet at her nere i Israel, det gikk i sandalen, og her var øyla støvot, og her var santor, atlasene, og så framvegis. Og jeg skal ikke si at Jesus har skyter med føtterne, men i øtlom føren, hun legger seg nyer her, og hun får salva Jesus som føtterne, og som det sender, og så at han har tog kunne gjøre det hettar, som også var helt ovanligt å gjøre. Det var det at hun tog og løste sitt har og torska i honom og føtterne vi har det søgnen som ikke var vanligt og som man ikke måtte gjøre til man var kvinna og være sammen med mannen at løse sitt har. Men dette gjør det hon og hvert var det hon gjør det hendet dagen? Jo, det som hon visste vi hæson det var sånn karløyga til frelseren, og ville å hente hatt, djevel hun alt det beste som hun åtte. Hun ville tilby han, hun ville ære han, og det var det som hun gjorde, og hente han hatt, hente det igjen. Og så det vi leser det her. Jeg skal lese fra vers 4 til 4 vers. Ta senta så leis. Ta seg øyne av lærersvennet hans her, Judas Iskariot, han som søttene sveik han. Hvor vær henda salva ikke selv for 300 dinarer og given fatakon? Hetta sier han ikke til at henne fatakon lov hon av hjärsta, men til han var tjauer. Han peningapunchen under hånd og tog det som ui han var lagt. Ta sier Jesus, let han vera. Hon hever gømt henne til han det gjerra fer mun skal vera. Nå det Judas Iskariot som kommer opp i løgjen. Han hei vært sammen med Jesus i 3 år. Og i lærer svein av flotjen. Og det så utrolig å huske om. Du ikke at grøya fra hva det var som gjør det til at Jesus godtog hentan her mannen og i sånne lærersvein av flotje, og i middelen torra. Men det mer ometallige olvarsamt, og olvarsamt. Og i kapittel 6, og i Johannes evangelion, her kallar Jesus han for en djevel. Det sender jeg kan lukke lese det i versen, det sender i Johannes 6, 71-71. Jesus sverra i tøymon, her vi ikke utvalgt tikkun, sier han ved lærersvennerne, her vi ikke utvalgt tikkun, og ein tikkara djevel. Hetta sier han Judas, son Simon Iskariot. Det var han og skulle svitja han, tog at han var en av hinnom 12. Men det som vi svitja av Judas, og som jeg stender her, det var det at Judas var ikke en sann og lærersvein. Han var i lærersvein av flotjen, men han hugsa i best om seg sjølvan.
han hugsar om peningen, han hugsar om, eller han var fullur av peninga karløyka, han hei peninga gyrt, og han ber yngste seg at han kunde få atlan den her hentan peningen 300 dinarar til å være så utrolig nek, til å være vanlig at vinna 1 dinar om dagen, eller en dagsløn var vanlig 1 dinarer. Til å si at 300 dinarar, hvis man trekker høyld derfra, så var det jo en årsløn, og dette er yngste han ser, og Johannes grøyer fra her at Judas, han tog av punchen, han var en tjover. Og det er rævligt. Og Bibelen taler nek om dette. Jeg skal lukka lese en 2 vers. Det stender i 4 Timotheus brevet, kapitel 6 og vers 20. Det er at «Tøy peninga karløyge er råd til alt ilt. Av hese gyrnt nøkker vilst fra trunne, og hava djøknun stundjes i sjolv i monkun kvølun». Som onker har sagt at peningur er ikke råden til alt ilt. Det er ikke en synd at være ruikur, eller øya nekvar okner og i hesen heime. Ta lesa ut ångastan. Men ta og i ta verer en god ord tjåkon. Ta vi for å sette ta fram om at tilbya god og at ære han og at tjene honom. Ta det at det verer råd til alt til. Da sender jeg i Hebreabrevet kapitel 13. Hebreabrevet 13:5. Her sender et fer tykkara veri utan peninga karlaga, veri nøgt vid det som ditt heva. Han hever jo sjálfur sagt, jeg skal alls ikke sleppa ter, og alls ikke færa fra ter. Så Bibelen avverar imot hesson, men dette var det som Judas var fattelen ui, og som kanskje han alltid hei veri ui. Det som vi så suttja ut fra hesson henting, eller hesi henting, fra onkrena av hinn evangelium, så sender du Matteus evangelium, om jeg ser hendingen i 26. kapitlet, at hinner lærersvennerne satt ut av sema. Tar tog og undervinen, det var lukket som til at Judas, han börjar jag säga det här, alltså vi brukar det här till fötterna till Jesus, att det kunde vi skällt och så kunde man givet till det fatak och hjälpt honom så öliga väl. Och det var lyckas som att hinna lärsvännerna fick hot till att fylla vi Judas i sig här störrbär och huxan som han var kommit vid och i sin uppskott om det att själva det skulle vara brukt till fatak och låta sig riva vi oss ner. Judas omti ikke Jesus i hese underfulle gaver fra Mario. Men vi sier til at han som ville selge hese her salvena for 300 dinarer og gjøre dem fatakko, når jeg kan få det her at han ville han selge Jesus for 30 silverpeningar som var nekv minne. Judas Iskariot, han vært så nær, og vært så lengt bostor. Og han den største mynden eller uimynden av mennesken som har vært nær, som har vært tatt opp på religion, atrona, at høyre om god, at høyre om Jesus, at kjenne skriftene, at sia bøner, og så framvegis, og til ikke være kommet til livande trygg for han, og i rønt og være at gjøre det som Judas gjørte, at svitja Jesus, og at vreka Kristus. Men Jesus, han sier ikke øyla nekv, han kunde kanskje blive ordentlige ekvislier vi Judas enda dagen, men det som han sier her, det
det som les, vers 6. Ta sier Jesus, lært henne vera. Hon har gått henne til den det gjerar fer min skal vera. Ja, her sier Jesus nekka, hon har gått henne til den det gjerar fer min skal vera. Det er vanligt å salva de mennesker her i Israel og letja de i grøvna. Og så kunne vi kanskje spyrja, men hvor brukte hun så at lese her dyre og vel engande salvene og på han nu, hese her løtene med at det var kommet sammen? Det vet jeg ikke, men vi kunne huske at hun har haft et innskje, at hun har huksa, jeg vil heldur gleda og tilbya Jesus nu, medan han av løyve i middelen okkara, heldur enn at boja inntil han deier og så fra salvan. At djevan, ja, vi kunne kanskje sammanborda, vi pleier å si, giv meg en blomst mens du lever. Og her er vi kunne glede mennesker medan det livet. Sjølvan det det også godt at mennesker tar det deg, og at hava samkjenslo for ta men everande tradition så vi också var inne på i kapitel 11 det som de gjorde til Lazarus var deir. Maria ville æra Jesus medan han levde. Det halde vi kunne få på urhesen. Ville glede han og tilbe han. Og Jesus sier at det her og i sin svære, vers 8, Hine fatak og heva dit alltid tjatikon, men me heva dit ikkje alltid. Og vi kunne si det på den måten, det just det som og det rævfestingar her i løyvnen, sjálvande skulle vi takkelkon av menneskjon, og sin fatakon, og det godt å hjelpe tøymon, til en tjeneste som vi var inne på Jane, da vi tås av Marsto, og tøyen som sier, me heva det ikkje alltid, så tønsker han på, da hokser han nemlig om etter, som Maria en uimyndig av, eller myndig av i hesen føren, etter, at takka tøy til at tilbya Herren, at være sammen ved honom, og kanskje ikke miskyldigast, men at gløyma til fatakko, eller gløyma alt anna, og så være sammen ved Jesus. Det jo prioriteringar til rævfestingar som vi øysne øya gjerra i løyvnum. Så leser vi til vers 9. Stor mångt av jødenen fikk nå å vite at han var her. Og de kom, ikke best for Jesus skuld, men øysene at suttja Lazarus, som han har røst opp fra hinnom deio. En stor henting var færen fram i byen Betania, og folk var forvite, sjåvande, og her leser vi så heter at en stor mångd av jødene fikk at dere vite. Det var spennende å komme og hitja at hese mannen som Jesus har røst fra deion, og tog var det en øyelig stor mångd av folk her, som det stender i hese ned i versen. Og så leser vi i vers 20, ja, det her. Myskre, det øysene, det her alle tøyene, og motstøvan, vers 20, høvesprestaner rallet å ta at repa Lazarus vi. Altså, dette vittleisa hertre, som i hjärsta menneskans i måte Jesus, kommer aktor så vel til kjøntar, og i sånne her versen. Det var ikke bare at jeg vil gjøre av Jesus, men jeg vil da øysene gjøre av og drepa Lazarus og i samme høpe. Hva er Lazarus gjørst? Han er ikke gjørst. Man skulle nesten tro at han er gjørst en svikakjer, frem til landasvik, eller okkur sover. Men det eneste han har gjørst, om man kan kalla det var at være våren røstor fra deion. Han er ikke gjørst, vi har han ikke si et år, det er ikke setninger i her fra Lazarus. Det eneste han gjør til å sitte stidler og frialigere til bors
sammen ved Jesus. Jo, heter var størst, og vi leser, og vi kan lykke til vers 28, høvesprestene rallet å ta om at drepa Lazarus vi, vers 11, tog for i hans skuld for og nekver av jøten og heier, og komme til trygg av Jesus. Det, som jeg nevnte, det eneste vi leser om at Lazarus gjør det ved å sitte til bors sammen med Jesus. Vi hører han 21 år, men vi så ikke Lazarus som et livande vittne om opprørsende kraft Jesus her. Og folk kommer til trygg av Jesus. Jeg har alltid hatt det omettelig vekkost. Det sier dere noe om mennesker som og vittner vid sin liv. Jeg har alltid han en mynd av tog, en øyelig god mynd, at han var røst opp fra deion. Vi som frelst, vi også røst opp fra deion til evet liv. Til ikke alle mennesker som sier sånn ekv. De gjør kanskje ikke annet enn, om som man sier, å si det til borsen av Jesus. Men de så lysende vittne og tale om Jesus, at mennesker øysene kommer til trygg og kjøkken til. Og det var det som hendte vi Lazarus. Han var et vittne om Jesus, vi til at han var røst opp fra deion, at han var bliven av godsbaden, og at han var at Jesus åtte i han. Så leser vi til vers 12 og 13. Her stender dagen etter tar jeg alltid nekva folk, og jeg kom over til høgtøyene, fikk jeg høre at Jesus kom til Jerusalem, tog til palmagrøyner, og fører ut imot i hånden, og røpte, Hosianna, signa vår ver i han som kommer i navn i Herrens, konkur Israels. Nå vi kommet til det som vanlig vil kalla for palma sunn og devor. Øyna vik og åren Jesus røys oppat fra dem deg, bærs nekker fai deg åren han skulle dødja. Palma sunnedavren kommet, sunnedavren åren han var krossfester, lagt ur grøv og røys oppat fra dem deg, øyna vik og 17. Og her var øyelig nek folk, og vi då kanskje ikke holdt, eller kanskje alls ikke at uimynde okkon kvært hentan her fjölden som henta dagen røpte Hosianna, sikna var ver i han som kjemur, og i Herrens navn konkur og Israels måtte huksa til deg røpte og hettar. Måtte skilja at dette verilig var sonur Guds, og at han lova i Messias som koma skulde. Eller så til han som kongen, og konkur var han. Men så til han så som de så han som kongen som skulle fria til undan valden og tja romverjon. De var jo under valden av romverjon. Men sjálvan det tar av mittlom våre mennesker som tror og han som Messias, men manna mikvan, de fleste hadde ikke ahoa utøy, men i hesun at han skulle tekka valde, og at han skulle gjeras konkurtara. Og så røpte de Hosianna, og her året Hosianna, det merker av fromalen, opprona malen, merker det frels nu, Hosianna, frels nu. Det ser ut som at det helt at nå var konkurren kommet, som skulle frelse deg fra ivervalden og tja romverjon. Alle evangeliene nevner hese hendingene, og i omkring av hino stendur at de øysene røpte sonur Davids, Hosianna, sonur Davids. Så de visste vel at han var av kongaat. Og dette var øysene samstundes et endurgive ur en salme i Gamla testamentet, til salmen 118. Her stendur i salmen 118, vers 25 og 26, såleis. Og dette faktisk det samme til året Hosianna, Å Herre, frels, Å Herre, leta etnast, sikna vår ver i han som kjemur i navn i Herrans, vi sikna tikkun ur hus i Herrans. Og som jeg kanskje langt har nett, det var helt til at her var en omettelig stor mannamikva på Masunda i Jerusalem. Så det var kommet til fram mot påskon, da kom nek folk, og helst det var flere 100,000 mennesker i Jerusalem
som det vanliga var här, ta i postenar narskaost. Og det ser ut som öll vore og gåse spent og bergtidjen av hos i løtene, ta i Jesus kjemur og rujande av en esle inn i Jerusalem. Men hverja kjenslo måtte sjål Jesus heva henda dagen, måtte han vera lykkes at vera riven vi av disse støvene, at han kanskje fikk seg frøstingene, hvor ikke tekka høvi, og så bare gjøre av i det hele, og bliva konkur til som jeg øye av vera. Nei, han visste at han var kommet til noe annet, enn at løse teg ur valden og til romverjon. Og vi kunne også hva kjensler sett Jesus vi oppgjør hessen asen som han kunne røyende jo. Måtte jeg være nere henne kjensler som jeg eller var det noe annet. Det var noe annet. Og vi leser om hesse hendinger som sagt og i hinn evangelien, og i Lukas leser vi og i samband vi heter her at jeg kan bare lese et stort vers som stender og i Lukas 9 og vers 41, bare det fyrre helt ned, og her stender, ta i han kom nær, og sa stegen, græt han om han. Så Jesus har en helt ære kjenslo enn hesa, og hvor græt han til hver tog at han sa fjöldene, han kjente gjørstene, han visste at de aller fleste, de tro ikke å han, at de om nekra få av de for å råpa til motsatte, krossfest han. Så grøyer Johannes fra som vi leser rettelig nek i hinen evangelium, det er bedre grøyt fra i hinen evangelium, men han sier det helt stort Johannes, vers 14 og 15. Jesus fann og ungt esel, og sette seg av det som skriver Øttast ikke døtter Sion, hikk konkur tøyn kjemur, sitandi av esels file. Som sagt, Johannes, det eneste Johannes skriver om just hattar via sin eselen, men hine tror evangeliene, gjør rettelig nekbors ur akkurat hesen her, så jeg halte jeg skal lykka lese noen vers, og i Matteus er evangelien, let meg lese kanskje en nudjo vers, og i Matteus er evangelien, kapittel 21, her leser vi om det her, og det er rettelig velkjent, det sender fra første verset. Ta det noen narskavost i Jerusalem, og kom til Betfage ved Oljefjallet. Sendte Jesus 2 lærersvenner av sted, og så vittar. Færre inn i bygdene som bønt fram av 40 kunder, her skulle tid vi da samme finne asen, bonte og fil tjatøy, løse teg og løye teg tilmøyen. Sier onker nekka vitikons, så skulle tid sige at herran og tørvar teg, så skal han vita samme leta teg. Hette hendte for at jeg skulle genge ut som tale over profeten, og jeg sier, sier vi døtter Sion, hikk, konkurtøyen kjemer til den spekfører og røyande av asne, av file trældyrsins. Lærersvennen først av sted, og gjør det som Jesus har sagt vittar. Ta for etter asnen og filen, og løtte klægesøyne av teg, og han sette seg om han av teg, og fjølten av falskene brødde klægesøyne av veien, Underskåre grøyner av trøvnen og strøttet her av veien. Falske som gikk undan og attanå, røpte, Hosianna, soner Davids, sykna over veri han som kjemer i navn i herrans, Hosianna og hattene. Og i hesten her, som vi da leser her, så kjør vi så at, for jeg kom til kapittel 12, at det er en profeti som gonger ut her, som det stod i kapittel 12, vers 14-15, Jesus fann og ungt esel og sette seg av det som skriva Øttast ikke døtter Sion, hikk konkur til en kjemur skitande av esels file. Ta leser vi om til Zakarias. Zakarias 9, kapittel 9, vers 9. Her sier den profeteren som Zakarias, her.
Gled til størlige, døtter Sion. Let høyras fagnavarop, døtter Jerusalem. Hikk, konkurtøyn kjemur til tøyn. Rattvisor han, og fotlor av frelso. Fatakar han, og røyra esli, og ungon esels file. Her sykja vi at det var mange profetien spata om Jesus, og i Gamla testamentet, det er mong, og heter øyne til 8 tøymon, som gikk ut henta dagen. Så leser vi til vers 16. Hetta skilt og lærersveinar hansara ikkje, ta vi ta sema. Men ta Jesus var våren dyrmætor, kom tøymen ho, at hetta var skrivet han, og at tøyr hadde gjørst hetta fyrir han. Vi så ikke til lærersveinerne, jeg halde vi kunne si at tøyr var jeg synes ørskimleier henda dagen. Hva var det her for nekka som hendte? Og så har vi kanskje hoksa, vi vet det ikke helt, aller helst, man han velja være at han konkurren som skal komme. Tar visst du til at eller rettere sagt, tar kanskje blanda av ter boar kommer skjerman, fyrir kom Jesus her, og 17 kom hans her, tar han skulle komme som en konkur, og seta seg i hasete, som du kjente til. Men måtte hetta være at konkurren som nu kom, og han måtte for å løse deg fra øtlån, og seta seg i hasete. Nei, det var det ikke til konkurren måtte først dødja av en krosse. Og til hei han øysene ofta sagt av i munn, tar det var kanskje øysene hoks om det, tar det var ikke vite ordentlig, tar det var i iva, tar det var i ørskjemleier. Men det stender i som versen at dette skilt og lærersveinar hans har ikke ta vi ta sema. Men ta Jesus var våren dyrmætor kom ta men dette her jo, at det var skrivet om han, og at det har gjørst dette fyrir han. Og det var just det som hendte. At han, det her som det stender her, at ta han var våren dyrmætor. Ta han var våren dyrmætor, det mest ta han var færen og jøkken alt dette, deir, Gjeravur, og risen opp av 3 dagen, og så han færen til himmels, og sett var kommet sida vi høyre søy og færesjøns, og i himmelen, som vi leser om. Og ta skiltet der, jeg tykker vi til å være ta i høyre anden er kommet, nyer, av kvitesånne, ta her til fullner finnkjene fæten av det. Jesus taler vi om det her, og han sier, jeg skal lese 8 vers, vi færre kommer til det 17, men i Johannes evangeliet kapitel 14, og vers 26, her sier Jesus, men talsmæveren høyla i anden, som færen skal senda i navnet munnen, hva skal han gjøre? Han skal lære tikkun alt, og minna tikkun om alt, som jeg har sagt tikkun. Og jeg tykker vi tog at det tar av goder åpenbæret til fyrdømmen, og vursdømmen av et her. Som tar annars ikke skilt og henta det igjen. Vers 16 og 18, følge som var i fylgje ved honom, vittna i nu at han er kallet Lazarus ut i grøvene, og røste han opp fra en deio. Tog var det øysene følge for imot i honom, tog det fratt at han er gjørst dette tekene. Så vi sier til, her var nekk folk, og ta Lazarus ble røst opp fra dem deio, ta var kanskje ikke øyla nekk folk her, men det var jo nok sånne folk, og de hadde så vært rundt alle mulige seg, og fortalte det her umettelige, utrolige, at med var røst opp av deio, Lazarus, som er livet 4 dager i grøvene, og nekket hørst om det, og så leser vi det som versen her, at de hadde hørst om det her, og nå kommer de at søtja Jesus, og kanskje vant av seg at altså ikke mer, og ta skilste av vers 18, at det kanskje komme mer av forvittne enn av sånn og hjärsta. Vers 19, Farsierne skjøtt og tak for vi annan, tid suttja at tid vinna åndsje, hitje atler høymeren honker opp jøynon. Farsierne som heta av Jesus, og vilt og så feien slippe av igjen, og gjøre av igjen, tar vi å lykke som ser det ut til i hessen her versen, og før vi har misset mot om å kunne nekrande til å kunne teke han og gjøre av igjen. Og jeg tror vi tar vi å bæge råa leser
og Rasmus Slittner hentan dagen til det sjås av veldig fjöld som gikk rundt om Jesus og røpte det her hos Anna, Davids sonur. Det ser ut som at tar helt at slæge var tapt. Og i rundt over, det var det øysene. Men det var en annan hatt, en fullkomlig annan hatt enn tar hoksa av at han nå for å hente, han for at tekka valgte og bliva konkord. Da visste du ikke at tandeien, at hesen her større ahoen for Jesus henta dagen kvarv lykka knappliga som han var kommet, og etter bersen noen halvt favun døven var til røyre at takka Jesus av døven. Jeg halte at jeg skal lese tror det neste versene, så er altså bare 8-3 i hesen tøymannen. Vers 20 til 22. Nå var det noen grikkar mittelen tarra som kom ned og tilbe av høgtøyene. Tar kom til Filip, som var i Bethsaida i Galilea, og bøde han, Herre, vi tar du feien vil jeg se Jesus. Filip får og sier til vi Andreas og Filip kom så og søtte til vi Jesus. Her venter hentingene sender, og her kommer noen grikkar, altså heter menn eller folk som var høytningar, som ikke kjente til Jesus, eller til Bibelna, Gamla testamentet, til Mosebøkene, eller nekka fra bandsbøyne av. Men tar var hørst om jødadømen, og det ser ut til at tar var troskiftingar, tar var kommer ur høyenskapen og inn i jødadømen. Tar det hørst om Jesus, og tar, som vi sier i vers 20, tar komme til høgtøyene, er tilbya, som det stender. Og nå vil det ta feien sier Jesus, og det er så vekkert å lese, tar det komme til Filip, og sier etter, Herre, vi tar feien vil jeg se Jesus. Og lett å være sagt her i det, at dette er et avmetelig underfullt innskje. Jeg vil jeg sier Jesus, og ønsken som nekrant har haft et slukt innskje, færen vånbrotten av steater, og ta for hese grikkar ikke hava sted. Jeg vet ikke høyre så øyla nek om tøyra trett, men tar komme her, og tar vil da hava hette innskje, og så leser vi det her at Filip, jeg vet ikke om han har vært sinter evinga samer om en sånne grikkarna som kom, og her var så øyla mannfjöld som var rundt han omtøyr, og han visste jo om farsererne som lov etter Jesus, og han visste ikke ordentlig hva han skulle gjøre ved en av firespurningen, men da er det godt at heva en gavan vin som man kan fære til, og man sier, det er alltid sterskere å være tvøyr enn øyn, det er også en bøybelst, og da fære han til sånn gavan vin, og som han er sammen med Jesus i 3 år, Andreas, som var en særlig person, jeg skal ikke komme inn på han i det, men han var hesen som hei eia for falskje, og så framveges, det er så gjør det æresane, og han fyrer til Andreas og sier dette vi han, forteller han om det her, og så kommer Andreas og Filip og sier det ved Jesus. Og så halte jeg til at ja, vi får ikke så øyla nek møyre å vite om hese grikkene, eller slett ikke, alls ikke, altså, men vi så ikke svær som Jesus kommer vi, og han for at her var stort å tale, og av tøymen årene som Jesus sier til han dagen, for jeg er best at nevne vite aller første, som han sier nekka træt, som vi får komme inn av neste fyr, men det stender i vers 23, Jesus sværa i tøymon, og til man være hese grikkene, og kanskje noen andre folk som har steg her, og så har de øsne Filip og Andreas, ta det Jesus sier etter. Tøymen er komen. Tøymen er komen, at menneskesåneren skal være dyrmettur.
Vi tar se atter og atter i kjøkken evangeliet av Jesus, tog med moin ikke kommen. Og da Johannes sier at tog med hans er ikke kommen, til det atle tekan. Men nu visste Jesus, at nu narska jeg stanna enda noen, og nu var tog med kommen, at han skulle få gjøre seg røyer, at færa ut av krossen, at dødja, og at være dyrmettor, som han sier det her. Og han fikk sånne dyrd atter vi, at han ble røst opp atter, og fører til himmel. Så til færa vi da høyre om, og i de neste sendingene tar vi komme inn av løyngar så vi jeser, men først fører han å tale til der, og være sammen vi synen, og til vi sånn at vi får høre om det. Men neste fyr så takker vi til resten av 12. kapitlet, og høyre vi om etter ta Jesus sier etter, nå tøymen kommet, og han visste til at nå skulle han fære ut av krossen. Vi skulle be sammen. Gå fæger. Takk for at vi da kunne ha en bibeltøyme etter det, og takk for i året ut. Takk for at vi kunne høre det, og lese det, og lære av det. Og jeg lærte ikke hva eneste kan tøyne henter som har lyst til å det fæger, og byr med sikne hva eneste kan. Lærte ikke hva tøyne henter, tøyne døyre bra navn. Amen. Så skal jeg røyne synge en sang etter det, og til en sanger som byrjar såleis: ljós skyggjer fram, brytur myrskursins velte, notten omskiftest og i bjerstasta det, eier opprenna og i øyemørsk turro, lovsånger høyrest og sorgana sted. Skal røyna synge henta sangen. Ljós skyggjer fram, brytur myrskursins velte, notten omskiftest og i bjerstasta det. Eier opprenna og i øyemørsk turro, lovsånger høyrest av sorgana sted. Karløyki åmoldur underfot nøye, sånn sånn hin øynborna fægeren gav. Deia hans borska og lujenga saie, veksor var frelsa og sela nu Stjörna som ta fire vismannen luste, skuiner som sauliver heimen og i dag. Badne som fjause og i Betlehem huste, gjerne og tei syrjande gjørstunne glad. Karløyki åmoldur underfot nøye, sånn sånn hin øynborna fægeren gav. Deia hans borska og lujenga saie, veksor var frelsa og sela nu Kristus som nytt skapte fire het gamla, Jesus hver stort nu var sal hevur sjæl. Vi søgnon deia han atur skal samla, alla gott samkomur spjadar ein dag. Karløyki åmoldur underfot nøye, sånn sånn hin øynborna fægeren gav. Deia hans borska
og lujenga saie, växer vår frälsa och säla nu är.